for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Nei, det fyrste ikke sånn. Tenner jeg på. Hei! Mitt navn er Petter, og i dag skal jeg lære dere å lage en hanskesaksofon. En hanskofon? For å lage en hanskesaksofon så trenger du et par ting som du kanskje har hjemme. Den første tingen er en dorullhylse. Teip. Du trenger en saks. Sugerør. Jeg bruker disse gjenbrukbare sugerørene som jeg hadde i skapet mitt. Og den siste tingen du trenger er en engangshanske. Første steget for å lage en hanskesaksofon er at du tar hansken. Og så bretter du den over toppen av dorullhylsen. Bare ta og strammer den litt på toppen, sånn her. Så tar du teip. Og bare teiper den fast i dorullhylsen. Dette kan være litt knotete, litt mye jobb. Sånn, og da har du fått nesten hele instrumentet. Det neste du må gjøre er at du finner tommelen på hansken. Og så tar du saksen din og klipper et bittelite hull i tommelen. Stort nok til at du får plass til et sugerør inni tommen. Så tar du teipen, så teiper du bare fast sugerøret i hansken sånn som dette her. Sånn, da har du en hanskebol. Så det neste du må gjøre er egentlig bare å sette sugerøret i munnen. Blåse. Og så har du en hanskebol. Skal vi lage oss ei lavalampe. Og til det så trenger vi olje, ei høy sylinderformet flaske. Her har jeg bare kuttet toppen av en 1,5 liters flaske. Og så trenger vi konditorfarge. Hvis den er i gelformat, så må vi blande den ut med litt vann. Og så trenger vi brusetabletter. Her har jeg C-vitamin boost. Og så trenger vi ca. 1,5 liter med lunka vann. Det vi skal gjøre nå, er at vi heller vannet vårt opp i flaska sånn. Og så skal vi tilsette litt konditorfarge. Og så tar vi en god dose med olje på toppen. Det dere ser nå da, er at olje og vann, de blander seg ikke. De har ulik tetthet, og vann er litt tettere enn olje, og vannet legger seg derfor på bånd av flaska. Har det fortilt seg ganske godt, så da tror jeg vi tar olje til, sånn at vi ser godt hva det er som skjer. Det neste vi gjør da, er å ta brustablettene våre og knekke dem i to, eller knekke dem i flere biter. Og så putter vi dem oppi flasken vår. Wow! Og det som skjer her nå, det var kjempestilig. Det som skjer er at det danner seg en gass, nemlig CO2, når vi putter disse tablettene oppi. Og den gassen den vil stige gjennom oljen og ta med seg litt av det farga vannet. Og når gassboblene kommer til overflaten, så sprekker de, og da vil vannet synke til bånd av flaska igjen. Dette var veldig kult. Og så kan du ta en helt annen farge konditorfarge hvis du har lyst på en annen farge på lavalampa di. Men vi trenger faktisk ikke strøm for å lage vår helt egne lavalampe. Stilig også!